Hei! Mitt navn er Hilde Borchgrevink, og jeg er skribent og musikkviter basert i Oslo. Og dette er en intervjuserie hvor vi snakker med alle de nominerte til Nordisk råds musikkpris 2021. Og jeg har med meg en av dem her, Stian Karstensen fra Norge. Og Stian, du er presentert på prisen sine sider som multi-instrumentalist. Det er en grunn til det, men hva er det som bare ligger i det? Ja, det gjør at jeg spiller litt flere instrumenter da, enn ett. Så jeg begynte som trekkspiller fordi faren min spilte, og faren hans spilte, og ja, masse folk i familien min spilte trekkspill. Og så begynte jeg på å spille gitar etter hvert, og så gikk jeg på jazzlinja i Trondheim med gitar som hovedinstrument. Så ble jeg interessert i banjo, sekkepip og bulgarsk fløyte og fiolin og mandolin og pedalstilgitar og sånt. Så jeg driver og pusler med å lære meg det da, gjennom en årrekke egentlig. Ja, fordi det å lære seg instrumenter, det har du egentlig bare fortsatt med hele tiden, har jeg inntrykk av. Ja, det har jeg gjort. Hva var det siste instrumentet du lærte deg å spille? Pedalstilgitar. Mm. Ja, og det er jo et langt lerret å bleike. Det er et monster med 16 pedaler og 20 strenger, som man sier er et farlig våpen i feil hender, og det er helt riktig. Så det jeg tenker er det beste for å unngå å få Alzheimer, er å lære seg å spille på det da. Så det har jeg brukt noen år på nå. Men du spiller ikke bare, du skriver også musikk. Ja. Og jeg skal ikke si den forbindelse, men du er i hvert fall, du også veldig tidlig så dro du til Bulgaria, og var i Bulgaria og Romania mange år. Ja. Hvorfor? Jeg hørte det bulgarske kvinnekoret som het Le Mystère du Vent Bulgare i sin tid, på 90-tallet, og da kjente jeg bare rett og slett at tårene trillet da jeg hørte den musikken, og så tenkte jeg må dit for å høre dette her, og så dro jeg, kjøpte billett etter 2 uker, og så reiste jeg til Bulgaria med båndopptaker og trekkspill, og ja, var rundt omkring i bryllup og forskjellige sammenkomster, da, hvor det var musikk, og sigøynemusikk og folkemusikk, og siden så har jeg vært der hvert år, da. Dette var vel i 91 da, så ja, over 30 år som jeg har bodd mye der, og bodd hjemme hos folk, og hørt musikk, lært av folk som er gode til å spille. Så, og det som er litt rart er at min far er også veldig begeistret for østeuropeisk musikk, sigøynemusikk, og min farfar var også veldig begeistret for det. Så det er liksom tredje generasjons fascinasjon for østeuropeisk musikk da. Ja, kanskje dere har en østeuropeer bak der et eller annet sted? Vi har østeuropeisk blod i familien, altså jeg aner ikke hva dette kan dreie seg om, men det er i hvert fall en fascinasjon som har holdt seg i 3 generasjoner. Da. Men det har også fått på en måte, i hvert fall inspirert skrivingen, musikkskrivingen din på noen måter i forhold til hvordan du tenker om harmonikk og... Ja, altså det åpnet jo mange deler av hjernen som ikke hadde vært i bruk før, det å høre bulgarsk satslære, høre bulgarsk polyfoni, for det er helt andre regler enn i vesteuropeisk tradisjon da. Så det var en åpenbaring for meg. Så jeg hadde også et 2-årig statsstipend for å studere bulgarsk polyfoni på tidlig 2000-tall, hvor jeg bodde veldig mye der og hørte mye kormusikk og tok time med komponister da, for å lære mer om dette her. Og det som er hovedforskjellen, da, for å være litt nerdete og faglig, er jo det at i bulgarsk musikk så er det mange linjer som går samtidig, som da krysser hverandre og lager harmonier på en sånn måte som er horisontal, mens den vesteuropeiske satsveien er mer vertikal, hvor jeg har akkorder i rekkefølge, men dette her er jo da selvfølgelig en blanding av modale musikkområders tradisjon, og blandet med også inspirasjon fra vestlige komponister, og særlig russiske da, i Bulgaria. Mm. Og så har du også jobbet mye med improvisasjon, og der har du også en tanke som jeg synes er veldig fin, om at improvisasjon også er noe litt sånn motsatt av hva vi snakket om nå, da, at det også er noe vesteuropeisk. Ja, altså mange amerikanere er jo såpass historieløse at de tror at jazzen var den første musikkformen som befattet seg med improvisasjon, og de tror at improvisasjon oppstod i Amerika, og det er jo helt feil. Altså, improvisasjon har jo vært veldig sentralt i vesteuropeisk kunstmusikk i veldig, veldig mange år, hundrevis av år, og på et eller annet tidspunkt så slutta man å improvisere. Men jeg leste et brev som Mozart hadde skrevet til sin kusine, hvor han beskriver at han har en klaverelev, så sier han at, i brevet at hun er fullstendig talentløs, hun kan ikke engang improvisere en menuett. Så hvis du ikke kunne improvisere en menuett på den tiden, så ble du sett på som ubrukelig. Og så tenker jeg,
kontra i dag da, hvor du kan, det finnes jo veldig mange klassiske pianister, men jeg regner med at det er et fåtall som kan riste en menuett ut av ermet. Og jeg tenkte at det er på tide å gjøre noe med dette her, og ta improvisasjonen tilbake til den europeiske kunstmusikken, og derfor så har jeg den nye platen min som kommer 22. oktober, har jeg på en måte prøvd å bruke kun europeiske elementer, det vil si østeuropeisk rytmikk og elementer fra vesteuropeisk og østeuropeisk klassisk musikk da, og improvisere på det med tonespråk som er fullstendig fritt for blues for eksempel og jazz da. Men så har du også med deg et element, hvis jeg kan være så frekk å kalle han for det, som heter Mike Patton. Ja, helt riktig. Og han er jo en fremragende sanger som er kjent i mange år og som snakker flytende italiensk, så snakker han også en napolitansk dialekt. Så jeg har skrevet en liten sang til han, med han i tankene, som er skrevet på italiensk. Da. Fått hjelp av en dame som spiller i et black metal band som heter Abbat, som er også er lærer. Og hun har hjulpet meg å oversette teksten til italiensk. Så det er også, selv om han er amerikaner, så er på en måte bidraget i høyeste grad europeisk klingende. Ikke sant? Så det er både italiensk og amerikansk. Men si litt mer om den nye plata, for den er spennende. Du har også laget en musikkfilm til den. Ja, helt riktig. Jeg har jo hatt noen vanskelige år, helt personlig, hvor jeg har vært veldig syk, både innlagt på psykiatrisk og hatt betennelse i hjernen. Og jeg holdt på å dø av dette her for, ja, i november 2019, og ingen skjønte hva dette her var, og ingen leger trodde på meg, og det er hvis man har vært mentalt syk, så blir man ofte ikke trodd på når man får en fysisk sykdom, men jeg greide å google meg frem til hva det var, og det er noe som alle sier at du må ikke finne på å google, det er livsfarlig, men for mitt vedkommende så redda det livet mitt, så jeg fant en kur som gjorde at jeg overlevde da. Så ja, det har vært, med utgangspunkt i det så lagde jeg denne musikkfilmen som er på en måte et lite spark til psykiatrien, og som er en liten psykedelisk reise som handler om ferskvann og psykiatri da. Det var litt sånn nordisk noir. Det er filmet i Norge, like ved Eidsvollsbygningen. Så ja, det er mitt lille... Det er sjelden jeg prøver å si noe om noe jeg er misfornøyd med i samfunnet, men akkurat den videoen så gjør jeg på en måte det da. Ja, nordisk noir er en fin assosiasjon, synes jeg, for den viser jo deg, eller den iscensetter deg, blant annet den filmen som rømmer fra institusjon. Ja, og det har jeg også gjort på ordentlig, det virkelige liv. Så det er en liten selvbiografi der altså, som heter Hippocampus Serenade. Og hippocampus er jo en liten sånn del av hjernen som sitter midt inne her, som styrer med korttidshukommelse. Og hvis man da har vært alvorlig syk, både fysisk og psykisk, så kan den bli svekket, den korttidshukommelsen. Og det har skjedd for mitt vedkommende da, at jeg har fått litt dårligere korttidshukommelse. Men i samtale med fagfolk så er jeg nå da i ferd med å bedre min korttidshukommelse, og måten man kan bedre hippocampus på, den delen som styrer korttidshukommelsen, det er blant annet å pøse på med masse musikk, så der er jeg jo på den riktige siden, og i tillegg da lære seg nye ting, og gjerne språk, så jeg snakker jo ganske greit bulgarsk, men nå driver jeg med et mer avansert bulgarsk kurs da, for å rett og slett holde hjernen i trim, og for å få en bedre korttidshukommelse, og i løpet av 4 måneder så har jeg fått bedre korttidshukommelse, så hjernen er en muskel som man kan trene opp, og det er interessant, og plata mi heter jo Musical Sanatorium, og så jeg tenker også musikk som terapi, og nå viser det seg at det er et sted i Østerrike, i Wien, hvor de har åpnet et slags sanatorium, hvor det er live, altså levende musikere som spiller orientalsk musikk, som en del av terapien for å bli friskere hvis man har mentale utfordringer. Nettopp. Hvis du helt til slutt skulle si noe om musikken på Musical Sanatorium, hva har du tenkt? Det kan jeg gjerne gjøre. Dette er jo musikk som jeg har skrevet, og med den overordnede ideen om at dette skal være et europeisk prosjekt, hvor jeg benytter meg da ikke av afroamerikansk rytmikk, men av bulgarsk-tyrkisk rytmikk, altså det området som heter Trakia, som før var både Bulgaria og Tyrkia, der har man en egen utviklet rytmikk, et system da, som er veldig asymmetrisk, så man har rytmer som går i 5, 7, 9, 13, 11, helt opp i 33 slag og sykluser, som jeg har holdt på å jobbe med i 30 år, og så har jeg tatt denne rytmeverdenen, og så har jeg prøvd å hekte på
tonespråket til ja, vesteuropeisk klassisk musikk, og inspirert av komponister som Ligeti og Igor Stravinsky og den slags. Og så er det da altså sammensetningen av instrumenter som er ganske spesiell, som består av pauker og leirgjøker, ocarina som det heter på engelsk, fagott, horn, elektrisk sitar, pedal steel, bulgarsk sekkepiper, slagverk, elektrisk bass, orgel, mellotron. Så altså, det er en sånn sammensurium av sammensetning av instrumenter som er litt uvanlig. Og det er rett og slett også, synes jeg, spennende å forske litt i dette med besetning, for det er så mange som er opphengt i strykekvartett, blåsekvartett, symfonietta, symfonikaster, kor og så videre. Men hvorfor ikke spleise dette her og lage nye klanger som kanskje ikke har vært hørt før, og ikke så rent lite da inspirert av Pet Sounds, Beach Boys-plata som kom på 60-tallet, med Brian Wilson, som kombinerte masse rare lyder og lagde nydelig musikk. Så det har vært mitt mål da, med den plata. Så bra. Hvordan er det at akkurat den lappeteppet har blitt nominert til Nordisk Råds musikkpris? Ja, jeg synes det er fantastisk, for det er på en måte det nærmeste jeg kommer med et produkt som jeg er fornøyd med. Jeg har jo gitt ut veldig mange plater, og så jeg tenkte at dette er det mest personlige jeg har gjort da, fordi det er mitt univers og koblinger som har skjedd opp i mitt hode som har gjort at jeg har laget den musikken her, som da verken er jazz, klassisk eller folkemusikk, men som er en slags hybrid, improvisatorisk tilnærming, men også veldig opptatt av melodier. Og det er, dette er veldig tilgjengelig musikk, samtidig som det kanskje låter litt annerledes enn det man har hørt før. Så jeg tenker at det går an å lage ny musikk basert på gamle byggesteiner. Så jeg er jo fortsatt hektet på både dur og mål, ja. Så det er sikkert mange som vil synes det er reaksjonært, men jeg håper at folk flest liker den. Det tror jeg, det kan du sikkert være sikker på. Jeg håper det. Takk for at du ville prate med oss. Bare koselig. Ha det godt. Ha det godt.